فاقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Det som mange lurer på, hvordan du kom til islam. Fortell. Så jag hade väldigt många muslimska vänner, närmare vänner i det område jag bodde på. Jag bodde i Bärum för jag flyttade till Hönefoss. Ingen snackade speciellt mycket om islam på sådana Snapchat-grupper. Så plejde vi att snacka mycket om moské. Vi hade sådana söndagstimmar och sådana lektioner och sånt. Men jag var inte så väldigt intresserad på starten. Senare så var jag mycket alene för mig själv på vintertid. Jag konverterade till 28 december 2019. Vi snackade mycket om det. Sen jag var mycket alene och sånt så jag tänkte det hörs intressant ut. Men det tog lite tid för jag faktiskt började visa intresse. Jag började se mycket på YouTube, sådana faktakanaler. Det fungerade liksom. Jag började plocka upp intresse. Och jag ser mycket på det som omtrent 2 veckor, 3-4 kanske. För jag säger till vänner mina att kanske jag har lust att vara med lite och undersöka och sånt. Så etter hvert jeg sier til en venn av meg at jeg ville bli med. Han sa ok, greit, vi tar deg med. Han ble veldig glad, ikke sant, naturligvis. Så det går 2 uker før jeg blir med dem til somalisk moskeen i Sandvika. Jeg var der 1 time, kanskje 1 til 2 timer. Bare hørte på læreren snakke om tawhid. Jeg skjønte ikke så mye selvfølgelig, han snakket mye arabisk, somalisk og sånt. Mange skjønte jo. Etter timen så spurte han meg, fordi jeg var fremmed, ikke sant? Han ville bli kjent. Han spurte, vil du konvertere? Jeg tenkte litt på det, og det virket interessant. For vi snakket om tawhid, de 3 kategoriene, at Jesus ikke er sønn av Gud, ikke sant? Var det rart for deg? Det var ikke rart, men det var nytt. Nytt, ja. Og etter den timen så sa jeg shahada. Det er video av det på Instagram, faktisk. Så hvor lang tid tok det alt fra du hørte første gang, og så til du kan... Et par måneder. Et par måneder? Ok. Kanskje 6 måneder. Da, Ibrahim, fortsetter vi vår intervju. Etter at du valgte å konvertere til islam, fikk du noe motstand fra samfunn, skole, kamerater, familie eller sånt? Jeg fikk noe motstand. Ikke så veldig mye fra familie, men fra lærere, enkelte venner som jeg har kuttet ut. Ikke så veldig mye motstand, men det var lett. Du var i Sandvika moské, ikke sant? Og så du har tilknytning til det tsjetsjenske miljøet. Hvordan var opplevelsen med tsjetsjenere? Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Flere du kjenner som var til hjelp du har jobbet med, eller kan du fortelle om det? Jeg fikk veldig mye støtte av venner. Etter at du ble konvertert til islam, hva sa mora di eller dine slektninger? Hjemme så snakket vi ikke så mye om det. De tar det ganske greit. De har ikke sagt noe imot. De er ganske støttende, men vi snakker veldig lite om det. Hvis du for eksempel praktiserer islam hjemme, du må be, faste og gjøre noe som uvant for det norske folk, ikke sant? Hva sier de til deg? Hvordan de tar imot det? For eksempel vi sier wudu. Ja. Det er mye vann på bildet, så vi klager, men ikke noe mer enn det egentlig. Men du renser etter det, ikke sant? Ja, det er bra. Ibrahim, kan du fortelle hva slags planer du har? Vil du lære noe eller jobbe eller spesielle planer? Jeg har lyst til å studere i universitetet i Medina en gang, inshallah. Inshallah. Nå jeg vil bare jobbe og fokusere på å få nok penger til å kunne dra på for eksempel hajj. Inshallah. Hva synes du er det vanskelig å bli muslim i Norge? Det er ikke så vanskelig, men det kan komme utfordringer, ja. Hva slags utfordringer? For eksempel, hvis du går på skole og det er vintertid, så er det veldig korte mellomrom mellom Dhuhr og Asr spesielt. Så enkelte lærere de kan tolerere det, men andre de liker ikke. Du sa at du aksepterte islam i 2019, så det er 4 år. Du ble muslim, og vi vet at du kan lese Koran. Du kan mange ting, mye om islam. Var det vanskelig å lære arabiske bokstaver og lære Koran?
Nei, jeg begynte å lære det under lockdown. Jeg kunne ikke gå ut, så det var enten det eller ingenting. Og det var ganske, jeg vil ikke si lett, det var ikke vanskelig heller. Ibrahim, kan du fortelle oss hvor gammel er du? Jeg er 19 nå. Og du er ung gutt da du konverterte, ikke sant? Det var 15 år. 16. 16 du var. Ok. Og som 16-åring, det er mange ting som ungdom liker i Norge. Henge i klubb, eller med kamerater ute og sånt. Hvordan var det med deg i sånne tilfeller? Jeg var i dårlig miljø, men jeg var ikke så aktiv ute. Jeg var mer hjemme. Hva sa da vennene dine som du hang med? De aller fleste ble glad på mine vegne. Og jeg tenkte de selv ville bli bedre. Noen av dem sa det, andre bare sa jeg er stolt på dine vegne. De respekterte din valg, ikke sant? Det er bra. Ibrahim, det er vanskelig tid egentlig for islam nå, og mange såkalte muslimer, de praktiserer ikke så mye islam, lærer ikke om islam, og noen veldig sjelden forlater islam. Hva kunne du si til dem? Hvilken budskap eller beskjed kunne du gi til dem? Alltid se hvem vennene dine er. Pass på at du er i godt miljø. Det kan være vanskelig å lære islam, så bare prøv å streve. Kom til moské, gjør salah med mennesker, og kom til undervisningen. Hvordan endret livet ditt etter at du har akseptert islam? Veldig positivt. Før så var jeg, som sagt, i dårlig miljø. Jeg hadde det ikke så bra. Nå som jeg er blitt muslim, alhamdulillah, så har jeg bedre miljø, og jeg har det bedre, alhamdulillah. Så jeg vil si at det var det beste valget jeg har gjort. Alhamdulillah. Fikk du hjelp av muslimer? Hva slags hjelp? Noe spesialhjelp eller hjelp som du kunne vanligvis få fra norske folk, for eksempel? Jeg tror ikke at jeg vil si at jeg kunne fått akkurat den type hjelp fra andre norske folk, annet enn muslimer selvfølgelig. Hva som er annerledes med det er vel kanskje at det er mer brorskap, det er mer tilknytning. Folk på en måte bryr seg mer og passer på hverandre. Ibrahim, kan du si hva liker du i islam? Det jeg liker er at med islam man føler seg roligere i kropp og sjel, hode, enn uten islam. Islam det er mer tilknyttet til deg selv, sterkere hjerte. Etter at for eksempel kristne eller andre som konverterte til islam, de forteller at de følte at det er sånn stor stein falt fra brysten, og det er lettere å puste. Har du hatt sånn følelse? Ja. Jeg kan ikke forklare den akkurat, men man føler seg veldig ren. Det er det nærmeste jeg kan si. Veldig ren? Hva kunne du si til de som ville akseptere islam, men er redd for hva skal si mennesker rundt, og hvordan forandres livet etter at du konverterte til islam? Hva kunne du si til dem? De tankene er veldig vanlige. De kommer til alle sammen. Du burde ikke holde dem inne for deg selv. Snakke med en god venn eller familiemedlem, moren din kanskje. Ha riktige kilder, det er det viktig. Ikke overtenk. Nå kommer vi til avslutning av vår intervju. Det var hyggelig å prate med deg om det. Takk for at du kom til det. Det var lang periode, lang pause mellom første og nå. Og folk venter selvfølgelig. Derfor sier vi jazakallah khairan. Takk skal du ha. Og til slutt, hva slags råd kunne du gi til muslimske ungdommer som er lik alder som deg eller større enn deg? Studer islam, praktiser islam, vær snill mot dine foreldre og hold deg unna dårlig miljø. Ja, det er viktige ting, viktige punkter som du synes, ikke sant? Takk skal du ha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.